Dette er oksen 12001 Hansen. Oksen kommer fra Kirsti og Øyvind Hansen i Ballangen i Nordland. Det er en horna okse med 11809 Sodstad som far og 11430 Lomheim som morfar. Oksen har produsert kjønnsseparert sæd. Den har også mange gode egenskaper. Den utmerker seg spesielt med svært god verdi for utmelkingshastighet. Andre styrker er melk, dødfødsler, jurhelse og jur. Det er ingen kjøttokse, den ligger litt under snittet i indeks for kjøttegenskapene, bortsett fra fettklasse. Og oksen er positiv på mange eksteriøregenskapene, men bør ikke brukes på kyr med rette haser og dårlige klauer. Men alt i alt så er det en svært god robotokse.